Løsningsforslag til Assessment Problem 12.14, og det handler om dette med start- og sluttverdi. Og 12.14, den ber oss ta for oss tre tidligere oppgaver, 12.4, 12.8 og 12.10, eller i hvert fall funksjonene fra de oppgavene der. Og vi får gå ut ifra at dette her beskriver da tre output for tre ulike systemer, og vi skal finne start- og sluttverdi. Jeg har bare kopiert disse tre funksjonene da, bare for å vise de her. Og når t, her skulle det kanskje stått limes foran da, for grenseverdien når t er lik 0, det er samme som grenseverdien når s går mot uendelig, hvis vi ganger s med f av s. Og s'en har vi der, og her har vi opprinnelig f av s. Og vi får tredje orden i tellet, jeg har også ganget ut nevneren. Og vi ser når s går mot uendelig, så står vi da igjen med 7 over 1, så det er disse to som er høyest og lik faktor, og det er lik 7. Så når s går mot uendelig, s ganger f av s går mot, og s går mot uendelig, så får vi 7, og det vil si det samme som tidsfunksjonen når t er 0. Og når t går mot uendelig, da er det samme som at s går mot 0, og men vi må gange s med funksjonen. S ganger funksjonen, og vi får ingenting i telleren, for det er ingen av nullte orden i telleren, men vi har 60 i nevneren. 0 på 60, 0. Og vi i oppgave B, samme metode, S ganger funksjonen, S ganger funksjonen, grenseverdi når S går mot uendelig, grenseverdi når S går mot 0. Det blir 4, og det blir 1. Så startverdien er 4, sluttverdien er 1. Vi kan for eksempel tenke oss at dette er et system med spenninger, og vi kan tenke da for eksempel at output er 4 volt i starten, og vil gå mot 1 volt etter hvert. Hvordan den oppfører seg på vei dit, om den tar en overshoot for eksempel, det sier ikke dette noe om, men startverdien på 4, og at den etter hvert vil gå ned til 1, det sier denne her start- og sluttverditeoremet noe om. Siste funksjonen her, igjen så har jeg ganget ut nevneren og ser at vi får 40 over uendelig som startverdi, 0. 0 over 25 som sluttverdi, 0. Hva som skjer imellom der? Antageligvis noe, både svingninger og det ene og det andre. Hvordan gjør vi det her i MATLAB? Jo, igjen jeg skriver inn funksjonen, deklarerer variabelen, skriver inn funksjoner med teller og nevner, og så har den altså en funksjon som heter limit. Startverdien, limit s ganger f. Og så setter vi limit inf. Det betyr grenseverdien når s går mot uendelig. Hadde jeg hatt flere deklarerte variabler, så måtte jeg sagt hvem skal gå mot uendelig, måtte skrive komma s på slutten der. Sluttverdien, s ganger f, funksjonen, og det er 0, altså når variabelen går mot 0. Og vi får 7 og 0 til svar. Samme her, s ganger funksjonen når det går mot infinity, s ganger funksjonen når det går mot 0, og det blir 4 og 1. Og til slutt, s ganger funksjonen ved infinity, s ganger funksjonen ved 0. Og dette er altså startverdien når s går mot infinity. Dette er sluttverdien når s går mot 0, når vi ganger funksjonen med en s i tillegg.